dirigenter og landsmøte. Og i min kommune så har vi jobbet hardt for å få til en god inkludering til alle unge. Å være inkludert, både i forhold til det sosiale, jobb og utdanning, gir et godt liv. Vi trenger også alle i våre samfunn. Vi har mange tiltak, men vi ser at det er ofte de enkle som virker best. Vi har klart å gå helt fra å være knallrøde på folkehelseprofilen, til nå å være gule på punktet om unge som står utenfor mellom 15 og 29 år. Det vi ser virker, det er å prate med og kartlegge våre enkelt. Vi må styrke dem. Vi må bedre selvbildet dem. Og gi dem selvtillit og sosialisere dem. Vi må gi dem drømmer tilbake, og ikke minst verktøy for å kunne oppnå det i drømmer. Det gjør vi best i grupper. Tiltak må lage ut fra individets styrker og vare så lenge som det er nødvendig. Vi må stille krav for å vise at vi har trua. Vi må ha klare mål både kortsiktig og langsiktig. Det må være kvalifisering og kompetanse. Tiltak må kunne endres og tilpasses underveis. Jobb mot langsiktige mål hele tiden. Vi må jobbe sammen på tvers. På tvers av kommunale sektorer. På tvers av offentlige forvaltningsnivåer. Og ikke minst sammen med næringslivet og frivilligheten. Hva er det som gjør dette vanskelig? Jo, hvordan kommer vi i kontakt med oss, hvordan finner vi disse ungdommene fort nok? Vi må ha tillit og respekt for hverandres profesjoner, synspunkt og erfaringer. Vi må kunne prate åpent sammen uten å være redd for å bryte taushetsplikt. Og ikke minst økonomi. Hvor skal penger tas ifra? Men får vi det til, så får individet et bedre liv. Vi får et bedre samfunn som inkluderer. Vi får oppglødde ansatte som ser det nytter og lærer av hverandre. Og vi får flere ut i arbeid, og på toppen av det hele sparer vi penger. Så kom igjen, la oss gjøre dette i sammen.